På løpet i dag så vi at du pakket ut av baggen din og fikk en litt sånn sjokkerende opplevelse når du tok ut skoene dine. Det var noen grimaser og litt sånne ting. Hva var det som skjedde da? Ja, jeg har de skøyteskoene mine, de er vel fermentert, kan man vel si da. Det er fermentert sko. De lukter, de har luftet, jeg skjønner ikke, men det er, jeg svetter jo ikke. Altså, de lukter ikke godt, altså, så jeg må bare holde baggen lukket. Og til og med fått kjeft av kjæresten min hjemme for at de får ikke lov å stå i gangen, for han mener vi ødelegger for naboene, og de får ikke lov å stå inn i leiligheten, så de må stå på terrassen. Mm. Så den grimasen vi så der, den var ekte, eller var det spill for galleriet? Ja, altså, hvis du vil lukte, så kan du gjerne gjøre det, men den var ekte, ja. Altså, hvis det kan være til å lukte sånn, det vil ikke hende. Takk for at du så denne videoen. Vi håper du likte den, og hvis du gjorde det, kanskje du liker denne, eller denne også. Ja, og husk å subscribe for å få videoer som dette i feeden din hver dag.